pushes hverandre. Vi vil jo helst at den andre skal være dårligere enn seg selv. Ja. Så... Musikken du hører her blir spilt av søstrene Ylva Turine på 11 og Åsa Marie Thon på 14. I huset til den unge trompetisten og klarinetisten er det sjelden stille, da de er svært aktive musikere. Vi spiller i skolekorpset, Folstadalen, symfoniorkesteret og så litt sånn vanlig instruktørtime. De har spilt siden de var 7 år og setter veldig pris på det gode miljøet det å spille et instrument gir dem. Det er mange nye folk, og det er veldig kjekt. I tillegg så lærer du deg noe som du liksom kan spille på fritida og kose deg med. Åse Marie har klarinett som sitt hovedinstrument, og har en helt spesiell grunn for hvorfor hun spiller akkurat det instrumentet. Ja, dette her er munnstykket, og halsen som du da fester på. Frisøren i Kardemommeby spiller klarinett, så da fikk jeg ikke så lyst til å prøve meg. Ylva Turine spiller både trompet og piano, og det å bo sammen skaper for søstrene en helt egen grobunn for musikalsk utvikling. Det er liksom alltid noen som du konkurrerer, hvis jeg kan si det sånn. Jeg føler at det er litt konkurranse da, om hvem som spiller best. Det er liksom om å gjøre det være best, så da må man øve mer også. Jeg vil nok egentlig si at jeg er bedre, fordi jeg har jo spilt lenger også. Og så har jeg en finere lyd. Ja, men jeg er masse bedre å spille piano enn hun også. Altså. Det er jo, det skal du ha. Uavhengig av hvem som er flinkest, er jentene klare på at musikk garantert kommer til å være en del av deres fremtid. Ja. Ja, jeg tror at når jeg kjeder meg og liksom trenger noe å gjøre på, så ferdig jeg spiller på det. Det tror jeg også kanskje dirigerer litt forskjellige korps. Og en vakker dag, kanskje et symfoniorkester. Det får vi se litt på.